God søndag, alle sammen. Søndag, Kristi oppstandelsesdag, høytidsmøte under stevnet vårt, og en mer til stede i forsamlingen enn de vi kan se. Dette er hellig grunn. Du kjenner uttrykket «Vi ser ikke skogen for bare trær», eller «Vi ser og ser og ikke ser». Et stevne som dette her er et møte mellom forskjellige kulturer. Jeg håper du ser hva som skjer. Nå har det stått en gjeng ungdommer her oppe. Hvis alle tenåringer i Norge hadde trodd på og sunget det kjernebudskapet som de sang nå, så hadde de hatt problemer i fengselsvesenet i Norge. De hadde blitt arbeidsledige. Statistikker for rus, narkotika, alkohol hadde gått dramatisk ned. Gatevold i Oslo og andre byer ville vært betydelig mindre. Hørte dere hva disse ungdommene sang? Det er en masse av musikklagene våre og kjerkekora våre som ikke når de til leggen når det gjelder innholdet i det de sang. Så er det klart, så er det kulturer som møtes, og det må vi innstille oss på. Vi har gjester fra Israel som kommer med sin kultur, og det er et møte mellom kulturer, men den samme troen på Jesus. Det mest styrebare vi har er barna våre. Formiddager og kvelder kommer en barneevangelist på scenen gjennom hele stevnet, lærer oss at vi skal tro på Bibelen, bekjenner at Bibelen er Guds ord, og gir barna våre det aller beste på barnas premisser. Ser vi? Jeg håper vi ser. Og så leste han, som jeg oppfatter som lederen, to frihetsord fra Bibelen. La du merke til hva han leste fra? Han leste fra en teknisk duppeditt, ikke sant? Akkurat som jeg så en del av dere var på vei nå til formiddagsmøte, ikke med Bibel, men med iPad. Selvfølgelig, det var med Bibel, men du har Bibelen på iPad. Det var ikke sånn på Ordet og Israel for 10 år siden. Ser vi? Det er utfordrende når kulturer møtes. Det er utrolig spennende. Og når jeg nå sier tusen takk for invitasjonen jeg fikk til å være med og formidle Guds ord ut fra Mikas bok, så har jeg lyst til å gratulere dere med et stevne der alle generasjoner tas på alvor. Jeg har lyst til å ønske dere all mulig signing med å håndtere de voksesmertene som dere fortsatt forhåpentligvis kommer til å måtte leve med i Ordet og Israel. For vi ser kurven her, gjør vi ikke det? Den går oppover, både i oppslutning og i kvalitet. Nå har ikke jeg fulgt det fra år til år, men det er utrolig spennende å få komme innom og være her på denne måten. Og så møtes kulturer helt fra det nesten litt høykirkelige, statskirkelige, til det helt på venstre siden frikirkelige, og vi er her alle sammen. Det er for noen kanskje et problem. Det er en stor berikelse. Gud velsigne Ordet og Israel. Og tusen takk at jeg fikk lov å være med på denne måten. Takk også for all oppmuntring jeg har fått utifra alt jeg lager på radioen og på TV. Bruk radioen, bruk kanal 10 Norge og Frikanalen. Vi skal fortsette så lenge det er liv i kanalene. Både med god søndag, med sanger til glede, og skulle jeg driste meg til å gi Ordet og Israel og ledelsen en liten push, så måtte det være dette. Det vokser opp en generasjon i Norge. Deres foreldre tror at mediebildet som skapes om Israel er sant, og ungdommene som vokser opp tror at det er den greinen av befolkningen som vi kaller den palestinske bevegelsen, som lir mye,
at det de som de forurettede, og det Israel som okkupanter, det lever ungdommene våre opp med. Og det må ord og Israel ta enda mer på alvor, tenker jeg. Lykke til med en ny storsatsing på mediene I Norge. Tenk å få Odd Sverre Hove ukentlig på en liten TV-snutt på 10 minutter med fresh news fra Israel. Tenk å ha han som en fast spalte på en radiosak. Det så utrolig mye know-how. Det så mye informasjon om Israel I en forsamling som dette. Få det ut! Og det noen av oss som har større muligheter enn mange her kanskje klar over til virkelig å få det ut. Det en av de store utfordringene. Hørte dere Elin Elkobi I går? 8,5 minutter fortalte hun I israelsk hovedkanal på fjernsynet ble historien om han som fant Jesus med sin bakgrunn slått opp I israelske medier. 8,5 minutter, tenker vi. Hva det for noe? Det utrolig viktig I de riktige mediene. Så signing over denne satsingen. Så innbiller jeg meg at det mange her nå som begynner å bli svett I ørene, og trøtte I tankene, og fylt opp I sitt indre av alt du har hørt og sett og mottatt av inntrykk. Og så skal vi enda en gang gjøre en bibelvandring I sammen. Vi har talt om hvem som Gud, med utgangspunkt I Mikas bok. 105 vers, fordelt på 7 kapitler, som det tar deg 15 minutter og 45 sekunder å lese igjennom fra A til Å I normalt lesetempo. Og jeg får jo signaler at det mange som har lest. En brukte 23 minutter, fikk jeg høre. Og så kom det en begrunnelse som jeg ikke skal ta her. Hvor lang tid du brukte, det vet jeg ikke. Men les, les, lytt, lær og lev. Denne profetboka altså delt I 3 deler, med domsord først og løftesord I etterkant. I de 2 første timene har vi lest et avsnitt fra hvert av de to første hoveddelene. Nå skal vi lese litt fra kapittel 7. Jeg kunne I og for seg ha lest hele avsnittet fra vers 7 til 20, men jeg skal lese bare den første og den siste delen av dette nydelige løftesavsnittet I Mika kapittel 7. Og så kjenner jeg på, før vi nå leser, så ber vi oss inn I Guds nærhet. La oss be sammen. Herre, du ser alle barna våre, som akkurat nå på barnemøte, innenfor rekkevidde av ditt ord og din ånd. Velsigne barneevangelisten som nå står fram for barna og viser veien til deg og berør hvert eneste barnehjerte. Velsigne Joffi-arbeidet I Ord og Israel. Velsigne disse ungdommene som sto fram og sang for oss, flotte musikere, tydelig på tekst. Gi de frimodighet, Herre, å være en motkultur I sin ungdomskultur. Velsigne Ord og Israel. Velsign våre søsken som vi har på besøk fra Israel, og berør hver enkelt av oss som nå sitter her, og enda en gang skal høre ditt ord. Se også til meg, du vet hva jeg trenger, her jeg står I ditt sted. Amen. Mikas bok, kapittel 7, vers 7-10, og vers 18-20. Skulle jeg driste meg på en overskrift, måtte det være «Hvem som Gud? Han har lyst til miskunnhet.» Han har lyst til miskunnhet. Vi leser først profeten Mikas bekjennelse,
Og så leser vi avslutningen hans bønn og lovprisning. Men jeg vil skue ut etter Herren, vente på min frelses Gud. Min Gud vil høre meg. Gled dere ikke over meg, mine fiender. Når jeg falt, står jeg opp igjen. Om jeg sitter i mørke, Herren lys for meg. Herrens vrede vil jeg bære, for jeg har syndet mot han. Inntil han fører min sak og hjelper meg til min rett. Han skal føre meg ut i lyset. Jeg skal se med fryd på hans rettferdighet, og så mine fiender skal se det. Skam skal dekke dem som sier til meg, hvor han, Herren din Gud? Mine øyne skal se med fryd på dem, for da skal de bli tråkket ned som avfall på gatene. Hvem en Gud som du? En Gud som tar bort misgjerning og går overtredelse forbi for dem som tilbake av hans arv. Han holder ikke til evig tid fast ved sin vrede, for han har lyst til miskunnhet. Han skal igjen forbarme seg over oss. Han skal trå våre misgjerninger under føtter. Du skal kaste alle deres synder i havets dyp. Du skal vise Jakob trofasthet, Abraham miskunnhet, slik som du med ed lovte våre fedre i de tidligste dager. Slik lyder Herrens ord. Jeg forteller selvfølgelig ingen nyhet når jeg sier at vi som her ikke de første som har lest Mikas bok. Mange har lest denne boka før oss, både i vår generasjon og i tidligere tider. Ja, i tidligere hundrevis av år. Mikas bok lest og har berørt hjertene gjennom snart 3000 år. Jeg regner ikke med at mange i denne salen har lest Mikas bok for første gang denne helga heller. Men kanskje har du fått litt hjelp til å lese den på en litt nærere og kanskje ny måte. For at denne avslutningsetappen i bibelvandringen vår ikke skal bli for teoretisk og krevende, la meg få lov å ta deg med nå tilbake i historien, til tre steder og tre situasjoner der de leste Mikas bok før oss. Du skal få være med til Skåne i Sverige. Du skal få være med til ei fengselscelle i Midt-England. Og du skal avslutningsvis få være med til fredens by, til Jerusalem. Men la oss begynne i Skåne. Det var en vårdag, eller en tidlig forsommerdag i året 1913. Den svenske kyrkoherden, eller presten, Kempe Glerup, hadde en sjelden fri søndag. Det hørte til unntakene i hans tjeneste at en søndag var fri dag. Denne søndagen brukte Kempe Glerup til å gjøre en sykkeltur. Han var tidlig oppe på morgenen, fikk seg litt frokost, som svensker gjør på sin måte, og begynte å sykle denne lyse, fine vårdagen. Han visste godt hvor han skulle sykle, og hadde tenkt at på turen i formiddag
så skal jeg besøke den gamle middelalderkirken langs veien, og jeg skal være med på gudstjenesten fra tilhørerplass i dette gamle gudshuset, hvor de gjennom flere hundre år har tilbedt Herrens navn. Han kommer fram til den gamle steinkirken i god tid, finner plass i den bakre delen av en nokså mørk kirke. Men gudstjenesten er ikke veldig gammel, før han oppdager nesten i et nu et merkelig lys som treffer akkurat han der han sitter. Han ser ned på seg selv og oppdager med forskrekkelse det han ikke hadde sett før akkurat nå. Hvor skitten denne prestedrakten var som han hadde på seg, en dresslignende prestedrakt, sikkert etter sykkelturen. Her sitter han i Herrens hus med skitne klær. Men tankene hos den svenske kyrkeherden går ikke bare til klærne på utsiden, men til tilstanden på innsiden. En ting er mine skitne klær, tenker han, men en annen sak er hvordan det ser ut på innsiden. Og er det skittent utenpå, så vet jeg noe om hvordan det ser ut i det gamle mennesket på innsiden. Og mens han sitter der og reflekterer over hvem han selv er, ikke bare i skittne klær, men synder innenfor en hellig Gud, så kommer plutselig tanken, det er da merkelig, at et sånt lys skal treffe akkurat meg her. Og så begynner blikket å søke, hvor kommer dette lyset ifra? Det er da han oppdager det store triumfkrusifikset som henger et stykke framme opp under taket i den gamle middelalderkirken. Og så ville øyeblikket og situasjonen det slik at det var lyset fra formiddagssolen som fant veien inn gjennom et vindu høyt oppe på veggen, traff krusifikset, og ble reflektert fra den korsfestede som et avslørende lys over han. Og Kempe Glerup tenker, ja, men dette lyset, som er det avslørende lys og forteller hvem jeg er, det lyset har jo også med redningen å gjøre. For det er lyset fra den korsfestede. Det er budskap om han som henger der, i mitt sted, som er min redningsmulighet fra synden på meg og synden i meg. Da han en stund senere avsluttet sykkelturen, setter han seg til hjemme i prestegården, for å skrive. Og denne forsommerdagen i 1913 ble en av de nydeligste kristne sangtekster skrevet i Sverige, født. Og der som Kempe Glerup sitter i middelalderkirken, i det avslørende lyset fra den hellige, og i den frelsende soloppgangen fra det høye, og så skriver han, «Från frelsaren på korsets stam, ljus faller på min dräkt. Då träder syndens fläckar fram, jag blir med rövaren släkt. Men han som var mot rövaren god, han tvår mig snövit i sitt blod, så helt förlåter Gud, så helt förlåter Gud. Vem
är en Gud som du, som tar missgärning bort. Slik läste vi det här. Jag vet inte hur gott du känner denne svenske sangen, som i år är 103 år gammal. Den levde sin helt anonyme tillvärelse i mer än 50 år, tacket vare kombinationen med en gammal svensk salmetone som nästan ingen brukte. En dag finner Arthur Eriksson, denne strålande svenske evangelisten, som i sang välsignet så många av oss. Hans sista besök i Norge var på bibelskolan på Bildøy i år 2000 under Bedus musikfestivalen i min rektortid och Gunsteins lærertid. Ett litet halvår efter flyttet Arthur Eriksson hem till Gud. Men han uppdaget disse fem versene och laget sin nya tone till. Och så har vi sunget för hjärtene och i församlingarna och i tacknämlighet till himlen så helt förlåter Gud. Vid arbetsbordet sitt i prästegården i Skåne denna söndagen öppnet Kempe Glerup det gamla testamentet. Och så gör han det geniale att han henter fram fem av de starkaste, vackraste, viktigaste löftena i det gamla testamentet om den nådige Gud, hvordan han har lyst til miskunnhet og tilgir synd, der mennesker går framfor han i ærlighet og i lyset. Du har kanskje aldri tenkt på denne sangen på den måten. Hør her, og hør nå når jeg leser om løftet ringer i ørene dine når jeg tar vers etter vers. Det første verset har jeg allerede sitert. Nå gjør jeg det en gang til. Og hør nå etter. Hvor i det gamle testamentet er Kempe Glerup nå? Från frelsaren på korsets stam. Ljus faller från min dräkt. Då treda syndens fläckar fram. Jag blir med rövarns släkt. Men han som var mot rövaren god, han tvår mig snövit i sitt blod. Så helt förlåter Gud. Så helt förlåter Gud. Var är vi än? Vi är i Jesaja. Vi är i kapitel 1 och vi är i vers 18, inte sant? Om dina och mina synder är som skarlagen, blodröd och himmelropende stygge, de skall bli vita som snö. Så helt förlåter Gud. Min synd låg mellan Gud och mig, så hög som bergets kam. Den hindrade mitt böneljud att nå till Herren fram. Då kastar Gud bakom sin rygg all synden min. Nu är jag trygg. Så helt förlåter Gud. Så helt förlåter Gud. När Gud tillger tar han icke synden bort ifrån vårt gamla människa. Han fjärner icke synden från vår hukommelse. Någon av våra blodröda synder må vi leva med minnen om ett helt liv kanske. Men när Gud tillger så tar han synden bort från sitt ansikt så han icke ser den mer. Och när Gud ska förhålla sig till människor så förhåller han sig till människor i ljus av det han ser, icke i ljus av det du husker.
Det var den 38 år gamle kongen som vi talte om den første bibelvandringen, Hiskia, som i en periode med livstruende sykdom kom inn i dette området. Og når Herren har svart hans bønn om å få leve litt lenger, så sier han til fred, ble meg det bittre. Ja, det bittre. Kjærlig dro du min sjel opp av fordervelsens grav. Du kastet mine synder bak din rygg. Vidunderlig. Og så er han i Mikas bok. Hør på dette. I havets djup min synd forsvann, o evangelium. Det er som hadde Herren tenkt, jeg vil se ut et rom der synd kan stenges inn så vel at aldri mer den når min sjel. Så helt forlåter Gud. Så helt forlåter Gud. Hørte du hva vi leste fra Mika 19? Om hans 7:19, han som har lyst til miskunnhet, han skal igjen forbarme seg over oss. Han skal trå våre misgjerninger under føtter. Du skal kaste alle deres synder i havets dyp. Vidunderlig. Hvem er som Gud? Hvem kan løfte som Gud? Hvem kan rense som Gud? Hvem kan gjøre det som er gjort til ugjort som Gud? Hvem kan ikke bare benåde en synder? Hvem kan frikjenne han, reinvaske han fra alle anklager? Det kan bare Gud. Men han kan. Hvem er som Gud? Og for ikke å gi det alle svarene, det er et vers 4 og et vers 5 i denne sangen. Og utfordringen er nå, finn fram den sangen, og hvis du ikke har en sangbok hvor denne sangen står, så mangler du noe vesentlig i hylla di, eller på bordet ditt, eller nattbordet, eller hvor det er henne. Og så leiter du i vers 4 og 5 og noterer ute i margen på sangboken din på 253, hvis det er denne du har, disse nydelige løftene om hvordan Herren tilgir. Og neste gang noen spør deg om å innlede et møte eller avlegge et vitnesbyrd og du ikke vet hva du skal si, så vet du det nå. Da kan du vitne om han som tilgir på en sånn måte. Hvem er som Gud? Jo, det er noen som har lest Mikas bok før oss. Også denne kyrkoherden i Sverige. De siste tre versene i Mikas bok er like vakre og varmende som de første fem versene i boka er skremmende og urovekkende. Ser du nøye på disse tre siste versene, vil du se, her er 12 små strofer satt sammen. Og hadde vi skrevet det litt kunstferdig, så kunne vi skrevet disse 12 linjene under hverandre. Og du ville malt et bilde av en Gud som er annerledes, som kan smelte steinhjerter. Så helt forlåter Gud. Jeg har lyst til å spørre, er det lenge siden du har undret deg over at Gud virkelig kunne tilgi en som deg? Er det lenge siden du har undret deg over at til og med jeg skal få være et Guds barn? Sånn som jeg er. Hvis det er lenge siden undringen, be Herren,
gjenskape undringen I hjertet ditt. Tenk, takk at også jeg fikk være med. Så helt forlåter Gud. Datoen 16. november, og årstallet 1660. Denne høstdagen blir en 32 år gammel mann lagt I lenker I ei fengselscelle I Midt-England. Han hadde dette utrolig vakre fornavnet John, eller John. Som ungdom hadde John, I likhet med meg, men kanskje på en enda djupere måte, strevd utrolig med denne problematikken. Hvordan skal jeg, sånn som jeg komme ut av det med en Gud som sånn som han Han gjennomlevde både nød over sin egen synd og opplevde dette kolossalt frigjørende da han fikk se han som elsker syndere og fikk høre hvordan han kan føre syndere over fra døden til liv og gjøre dem til Guds kjære barn. Dette utløste hos John ikke bare en utrolig glede over frelsen, men også et sterkt ønske om å dele evangeliet med andre. Han gifta seg sånn som unge mennesker gjerne burde gjøre. Han fikk noen barn, og det en 32 år gammel ung familiefar som blir fengslet på grunn av sin forkynnertjeneste av Jesus I Midt-England. Han ble sittende der I 12 år. 12 år. Så en hel barneflokk I familien Bunyan opplevde en far som var fraværende I 12 år. Men Gud brukte de 12 årene, og I denne fengselscellen I Midt-England ble det skrevet en bok som han kalte Pilgrim's Progress, en pilgrims vandring. Det var I mange, mange år en av verdens tre mest leste bøker. Og nå kommer utfordring nummer to. Hent den fram igjen nå etter dette stevnet, og les den om igjen. Pilgrims vandring. Historien, allegorien, billedfortellingen om kristen som han kalles, bosatt som han var I fordervelsens stad, som gjorde den beslutning at han ønsket å forlate fordervelsens stad og begi seg på vei mot den himmelske stad, mot det himmelske Jerusalem. Og så skildringen, alt det han møter på veien fra døden til livet. En fantastisk bok. Egner seg veldig godt for å lese I familien. Vi gjorde det hjemme en gang, og barna våre elsket det. Et kapittel på ettermiddag til kaffekos hver dag. Mange av dere har lest den. Husker dere historien om kristen, da han kommer ned I ydmygelsens eller ydmyghetens dal? Der møter det han en merkelig skikkelse, skremmende og fryktinngytende, som navngis som Apollyon. Og kristen forstår, dette ondskapens fyrste. Han har et stort mål med kristen, og det å få han til å gi opp det prosjektet, og finne veien fra fordervelsens stad til det himmelske Jerusalem. Og han går så tøft inn på kristen. Kampen blir så til de grader tøff, at kristen drives nesten fra livet. Har du møtt djevelen, du som her? Har du hørt ord
møtt krefter, havnet i situasjoner der du fikk tanker at det noe verdt å holde på med dette som du holder på med? Du sier du har tenkt deg til himmelen, men det så enkelt som du tror? Og så kan du lese historien om kristen og møte med Apollyon, hvordan djevelen bruker to bestemte strategier for å hindre han. Det ene han gjør, det å minne kristen om ting i hans fortid. Har du tenkt deg til himmelen, sier han, som sånn? Kan du ikke huske hva som skjedde den dagen? Du kaller deg en kristen, jeg vet jo godt hva du var borte i, sier han. Og så kaller du deg Guds barn og tror at det noen plass i himmelen for deg. Du en hykler, sier han. Du rett og slett en kjeltring som prøver å bedra både deg selv og andre, at du passer inn i himmelen. Gi opp hele greia. Det så mye annet bra å bruke livet til. Har djevelen minnet deg om ting i fortiden, som har gjort det vanskelig for deg å tenke at du passer inn sammen med Gud? At det en plass for deg i himmelen? At du virkelig kan kalle deg en kristen, sånn som du Har du møtt det? Det biter ikke helt på kristen, for han har vært oppe på høyden, hvor korset sto, og hvor byrden ble løst fra skuldrene hans. Han har erfart Guds frelse som fullkommen. Så snur djevelen om, og så sier han, ja, men det venter deg et liv etter dette. Hvordan har du tenkt å holde ut? Hvordan tror du at du skal klare alt dette der? Og så løfter han fram forskjellige ting, og en dag skal du dø. Hvordan vet du at du kommer til å dø med fred? Jeg skal fortelle deg en ting, sier Satan, at selv om du nå har kommet et stykke på vei, du når aldri fram. Det ikke stoff i deg til det. Det ikke hold i deg. Kristen kjøper ikke den heller. Og så kommer denne forferdelige kampen, som ser ut til å la kristen bli liggende igjen, dø på slagmarken. Men så skildrer John Bunyan, da det så ut som alt håp var ute, løftet kristen sverdet og hogg til, og gav Apollyon et dødelig sår. Da hylte og skrek Apollyon og fløy bort. Og så står det, og kristen så han aldri mer. Ordets sverd. Det eneste vi kan møte djevelen med, det noe som sterkere enn det han representerer. Det Herrens ord, og det budskap om Kristi blod, og den hellige ånds kraft. Når han ligger der på marken, siterer kristen fra Mika 7. Kan du huske det? Dersom han ser opp i ansiktet på Apollyon, løfter sverdet, og så sier han, «Gled deg ikke over meg, mine fiender. Når jeg falt, står jeg opp igjen. Om jeg sitter i mørke, Herrens lys for meg.» Det Mika som bruker disse ordene første gang. Han bruker dem på egne vegne, og han bruker dem på hele det folkets vegne, som mer enn en gang så ut til å bli et bytte for sine fiender. Gled dere ikke over meg, mine fiender. Når jeg falt, står jeg opp igjen. Om jeg sitter i mørke, Herren lys for meg. Mørke, døden, får aldri siste ordet for de som i samfunn med Herren. Det ender hos Gud. Kanskje kom det en eller noen til sommerstevne for Ord og Israel dette året med et ferskt nederlag på samvittigheten og hukommelsen. Det ikke mange dagene siden, det ikke mange ukene siden,
Du gikk på et skjær. Du gjorde noe du aldri skulle ha gjort. Du falt på en måte som kanskje ikke veldig mange vet, men du vet det. Og du vet at Gud vet. Det kom kanskje også en eller noen til sommerstevnet dette året, som kommer med et gammelt fall på samvittigheten. Det kanskje mange år siden det skjedde, men du gjenopplever den dag i dag, etterdønningen av dette grufulle som skjedde. Og du har ikke tall på hvor mange ganger det som skjedde for lenge siden har margstjålet samvittigheten din, ville ta fra deg frimodigheten din og vært ei plage for deg. Ferske synder, gamle synder, er utrolig problematisk å håndtere når de har kraft. Jeg vet ikke hvor jeg har det fra, men jeg siterer det likevel. Det er menneskelig å falle. Det betyr ikke at det er ufarlig fordi det er menneskelig, men det betyr du er ikke den eneste. Vi er felles om dette, og som Mika opplevde det, når jeg faller. Det er menneskelig å falle. Det er djevelsk å bli liggende. Det er guddommelig og vidunderlig å bli reist opp igjen. Nå har jeg lyst til å spørre, hva gjorde du med ditt fall? Jeg spør ikke hva ditt fall gjorde med deg. Det kunne du ha sagt mye om, men jeg spør en gang til. Hva gjorde du med ditt fall? Det ferske eller det gamle? I formiddag kan være arenaen for å reise seg på sine føtter, ta tilgivelsesløftet fra Herren til hjertet, i Jesu navn legge bak oss det som var, og med frimodighet strekke oss etter det som kommer. Jeg tror på ramme alvor. Det sitter en eller noen i denne forsamlingen som denne søndagen kan få oppleve kraften i Mika 7-8. Tenk om du ville bruke disse ordene som dine nå. Gled deg ikke over meg, min motstander. Når jeg falt, det vil jeg ikke bortforklare. Det vil jeg ikke unnskylde. Men jeg vil heller ikke gi det kraft i livet. Når jeg er falt, står jeg opp igjen. Om jeg sitter i mørket, er Herren lys for meg. Det er kraft i Herrens ord. Tenk om du trådte fram i Herrens lys og sa, Herre, løs mine skuldre og min samvittighet og mitt hjerte fra denne forferdelige byrden jeg har båret på i dager eller i år. Gi meg å rette ryggen og være fri. Det nyttet for kristen, og det nytter for alle som i likhet med han kjenner Herrens ord og Kristi blod, Jesu navn og nådens evangelium. Hvem er som Gud som kan reise opp den falne? Jeg skal øyeblikket avslutte. Men det står en vidunderlig salmetekst i salme 113. Det var en av de salmene Jesus og disiplene sang på påskekvelden, den siste kvelden Jesus var sammen med sine før sin død. Da sang de som de alltid gjør i den situasjonen blant jødene, salme 113-118. Og hør disse ordene fra salme 113, vers 5.
Hvem er som Herren? Det jo temaet vårt. Hvem er som Herren, vår Gud? Og nå skal du høre hva som har gitt kraft til denne salmeteksten. Hva for noe spesielt som her fokusert? Hvem er som Herren, vår Gud? Han som troner så høyt. Han som ser så dypt ned i himmelen og på jorden. Han som reiser den ringe av støvet og løfter den fattige fra søppelhaugen for å sette ham hos fyrster, hos sitt folks fyrster. Jeg sier igjen, hvem er som Gud? Hvem kan løfte som han? Hvem kan gi menneskeverd, selvfølelse, livet og livsgnisten tilbake som Gud? Ingen kan som han, men han kan. Jeg synes Emilia Lindberg har sunget i hjertet mitt nå i halvannet år etter jeg hørte første gang denne sangen. Jag vet en mann som kan. Jag vet en mann som kan. Jag kan icke hela hjärtet göra själen vit igen. Men jag känner en som kan. Vet, han är här. Han är här nå. Kan rense, löfte och ge mot. Ska han få lov til det i ditt liv, du som ble rammet av dette? Så avslutter vi i Jerusalem. Noen av dere har undret dere over at ikke Matteus 2 har vært framme i min bibelundervisning før nå. Det eneste sted i det nye testamentet hvor noen åpnet Mikas bok. Men nå kommer det. Det kommer et underlig følge fra øst. Noen vise menn, hvor mange de var, hva de hette, jeg vet ikke, Bibelen forteller oss ikke det. Men dette er mennesker som var på søk, på leit, etter den jødenes konge som nå er født. Du husker den historien? De gikk selvfølgelig til kongebyen, de som søkte kongebarnet. Herodes, du husker historien, som ble urolig, kaller vismennene til, kaller de skriftlærde til seg, og sier, står det noe i skriftrullene om hvor Messias skal bli født? Kan du huske hva de gjorde? De fant fram Mikas bokrull, akkurat som vi har gjort det her, og så siterte de fra Mika 5:1. Betlehems ordet. Og så tenker jeg, vet du hva de skriftlærde burde ha gjort hvis de virkelig hadde vært skriftlærde? De hadde sagt, vi blir med dere til Betlehem. For tenk om det virkelig er sant, at Messias er født i Betlehem. De burde ha tillyst en guidetur til Betlehem, for dette reisefølget som kom kanskje like langt unna fra som Norge er fra Israel. Men det var de lite interessert i. Det går altså an å være skriftlærd uten å ha den interesse for Jesus Messias, at de setter seg i bevegelse i retning av han, rent personlig. Det var Mika som søkte dem, som hjalp dem og som ledet dem. Jeg har ikke bedt om lov til det, men jeg sier det likevel. Jeg hadde en nydelig samtale i løpet av dette sommerstevnet med en av deltakerne på dette sommerstevnet, som fram til 2012, det er bare 4 år siden, var et søkende menneske og hadde prøvd det meste som er å prøve. Vet du hvordan hun fant fram? Det var noen som lærte henne veien til Jesus ved hjelp av de gamle skriftrullene. Nå er hun her hos oss. Mannen hennes ble en kristen for
år siden. Nå de sammen på himmelveien, begge to. Han bare ett år gammel som kristen. Han her hos oss nå. Og når jeg nevner disse to, uten egentlig å ha bedt om lov til det, men jeg skal ikke si mer enn akkurat det, så var det fordi hun som var søkende og som fant veien for fire år siden, vet du hva hun sa? Det mange sånne som meg rundt oss, som søker, men som ikke vet hvor de skal søke hen. Vi vet det. Og la oss være frimodige på og lede dem til Jesus. Hvem som Gud? Han ser hver en lengsel i sjelens grunn, som etter det evige higer. Han ser, og så han her nå, og vil berøre den enkelte av oss. La oss be. Far i himmelen, vil du i stillheten som nå rår, tale til oss. Det sitter noen imellom oss, med ferske sår etter synden, med gamle arr etter vonde fall i livet. Herre, vil du stryke over sårene og arrene med din naglemerkede hånd. Og vil du reise opp igjen, Herre, den som ikke får det til selv. Vi fryder oss i deg, Herre. Vi bekjenner sammen hvem som Gud. En Gud som tilgir synd og som elsker å være god mot menneskene. Vær hos oss fortsatt i fellesskapet vårt. Amen.